Fivrou og Gleeson. Agason radde hjertet inn til Gleeson. Han er tasklo til Trostad og Gleeson. Sjansen Shaw. August har ikke fått det. Jamie Barron. Og pass til Kretzi. Austin Gleeson. Ja, Shaddy med det tork. Anna Bolle er fader fader Shane Bennett og sånn pass og hukse til Brick Walsh. Den kjede kål og får for Jarlik og kjede til. Hva det er Shane Mark Rieg og Barron. Årets går og kjede kjønnsen. Og kjede kjønnsen. Og kjede kjønnsen. Og kjede kjønnsen.